A year ago. Mitt andre besøk her I Oslo. Jeg var her for et år siden. So I will tell a bit about myself. Jeg skal fortelle litt om meg selv. I can't say that I was born in Israel. I came when I was very young. Jeg ikke født I Israel. Jeg kom til Israel som veldig ung gutt. My parents, they are refugees from Poland. Mine foreldre, de var flyktninger fra Polen. I grew up in Israel. Men jeg vokste opp I Israel. I joined the army. Jeg ble med I det militære. I was a paratrooper, and then I was commanding the special group as a paratrooper. Og jeg var fallskjermjeger, og jeg ble også etter hvert kommandør for en fallskjermbataljon. And with the time, I was commanding armored brigade, armored division in the south. Jeg har også vært kommandør for flere brigader I sør. And I left the army as a controller in the Ministry of Defense. Og jeg avsluttet tjenesten I armeen under forsvarsdepartementet. I was commanding a lot of special operations all over the Middle East. Jeg hadde ansvaret for en rekke spesialoperasjoner I hele Midtøsten. And 73 I was awarded as a hero of the IDF. Og I 73 så fikk jeg en utmerkelse som en krigshelt fra IDF. And this evening I'm coming to speak about the Jordan Valley. Og nå I kveld skal jeg snakke om Jordandalen. Because the Jordan Valley, in my opinion, is now on the table. Fordi sånn som jeg ser det, så Jordandalen, det ligger på bordet nå. I'm coming to say from the early beginning that we are for peace. Og jeg må si fra første begynnelsen av at vi for fred. And we are looking for peace. Og vi ønsker oss fred. But with the time we find Men etter tiden så har vi oppdaget that we are giving up a lot. At vi gir fra oss veldig mye. Nothing happened. Uten at vi får noe igjen. And I will try to explain what is going on. Jeg skal prøve å forklare hva som skjer. In my opinion. Altså etter mitt syn, sånn som jeg ser ting. This is the first time which we are going to touch political issue. Og det første gangen vi skal berøre politiske tema. And I will bring just only my opinion as I see it. Og det jeg nå sier, det min personlige oppfatning. In my eyes. I mine øyne. You can agree or you can say whatever you want. Du kan være enig eller du kan være uenig. The last point is that all information which I collected. Men du kan si all den informasjon som jeg har samlet. Is official information. Det offisiell informasjon. Numbers. Tallene. Which are coming from the library of the high school IDF. Og tallene de kommer fra IDF, altså det israelske forsvarets høyskole. UN figures. Og fra FN. So I will try my best. Så jeg skal forsøke mitt beste. With the Jordan Valley. Jeg skal starte med Jordandalen. To go later on and to speak a little bit about the wars which we have. Så skal vi snakke litt om de ulike krigene vi har hatt. And later on we will touch all the meetings for peace process until now. Og så skal vi snakke om de ulike fredsforsøkene som har vært frem til nå. We are going to start with the Jordan Valley. Men vi starter med å se på Jordandalen. Stretches along the eastern border of Israel and is part of the Great Syrian-African Rift, which extends southwards into East Africa. The area under the jurisdiction of the Jordan Valley Regional Council spans 90 miles long and 10 miles in width along the valley. This area includes the Jordan River, one of the most sacred places, both historically and symbolically, for Christians and Jews. Abraham, Jacob, Joshua, Elijah, Elisha all crossed it during their lifetimes, and it is associated with some of the most important events in the Bible. When Abraham's nephew Lot was kidnapped in the War of the 4 Kings against the 5, in his war against the kings of Canaan, Abraham led his 318 trained men born in his house and pursued as far as Dan through the Jordan Valley. After 40 years of wandering in the desert, the 12 tribes of Israel were led by Joshua, Moses' successor, to the Promised Land across the Jordan River. And the people came up out of the Jordan on the 10th day of the first month,
and encamped in Gilgal on the east border of Jericho. The prophet Elijah was sent to the Jordan Valley to choose his successor. And Elisha, the son of Shaphat of Avel-Mecholah, you shall anoint to be prophet. And on the banks of the Jordan River, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and Elijah went up by a whirlwind into heaven. For Christians, the most significant event associated with the River Jordan is undoubtedly the baptismal site along the Jordan River, and even today attracts thousands of pilgrims a year. The peak of Mount Sartaba, rising over 2,300 feet above the Jordan Valley, is where the Hashmonean king Alexander Yanai built the fortress of Alexandria for his wife Shlomzion. In the time of the Second Temple, Mount Sartaba was the first of a chain of beacon stations, which transmitted signals from Jerusalem to the Jews in the Babylonian diaspora, announcing the beginning of the month and religious holidays. The Jordan River today is the border of peace between Israel and Jordan. Tourists and travelers from all over the world, along with trucks carrying merchandise on a daily basis, pass through the Jordan River border terminal. But the political future of the region is at stake. Until today, Israel refrained from annexing the Jordan Valley, and the international community questions Israel's legitimacy on this part of the Promised Land. Beyond the historical and religious importance, it is crucial to understand why an Israeli recession on the Jordan Valley will risk the country's own existence. Israel is one of the few states in the world that for most of its history has been under military assault by its neighbors. In a reality of tremendous uncertainties in the Middle East, and in order to protect itself, Israel must have defensible borders. Defensible borders must include the Jordan Valley in the broader meaning of the term, as Israel's late Prime Minister Yitzhak Rabin asserted 1 month before his assassination. If Israel were to evacuate the Jordan Valley, terrorist weaponry would flow to the hills of the West Bank that overlooks Israel's major population centers. Palestinian control of the Jordan Valley would facilitate Palestinian irredentism into Jordan, and thereby undermine the future of the Hashemite kingdom. It is a paramount Israeli interest that Jordan remains a stable buffer between Syria, Iraq, and a future Palestinian state. The people who settled the 26 Jordan Valley and North Dead Sea communities believe in the future of the region. For 40 years, these pioneers have introduced innovative and modern technological solutions in agriculture and irrigation to meet the challenges that nature's harsh climate presented, enabling the development of the region. Hard work and conviction has transformed the arid desert into fertile, productive, and vibrant communities. So this is the Jordan Valley, and really, this is the border, the eastern border to protect Israel from the east side. It was as well. Så Jordandalen, det er altså den østre grensen til Israel. It was as well in the time of the Second Temple. Og også allerede fra tiden ved det andre templets. We don't have any other line to protect Israel from the east side. Så det finnes ikke noen annen grense som kan beskytte Israel mot trusler fra øst. This is the only line which we know, and I am speaking as a soldier now. Dette er den eneste grensen vi har, og nå snakker jeg som en soldat. Which you can protect Israel from the east. Dette er den eneste beskyttbare grensen Israel har mot øst. Alexander Yanai, Alexander Yanai, 76 BC, i år 76 før Kristus, he created a line as like now along the Jordan Valley. Han skapte denne linja her, han startet en linje fra langs hele Jordandalen. Against the Nabatim, which they were the Arabic at those time. Mot de som da var arabere på den andre siden. As well now, this is the only line which is able to protect Israel from the east. Det er som sagt den eneste linja, den eneste grensen som har muligheten for å beskytte Israel. And I myself have in mind few years ago Og jeg husker selv, bare for noen få år siden, that this is going to be on the table. visste at dette kom til å komme på bordet. We decided Og vi bestemte oss da
I mean, we decided, people which were serving with me in the army, Altså folk som da tjenestegjorde sammen med meg i den israelske hæren. to do something against it, Vi bestemte oss for å gjøre noe med dette. and we developed a project for the Jordan Valley. Vi utviklet et prosjekt for Jordandalen. And we are carrying children, adults to the Jordan Valley as much as possible. Og da brakte vi både voksne og unger til Jordandalen. But my story is coming, and I started from 67, then I'm coming back to the Jordan Valley. Jeg startet nå med å si litt om hva som skjedde i 1967. Og så kommer jeg tilbake til Jordandalen etterpå. 67, 1967. Israel is surrounded by all the Arabic countries. Israel er omringet av alle disse araberlandene. I was a child, Jeg var en liten gutt and da, I still remember og jeg husker fortsatt Arabic people are coming, pointing our house. at det kom arabere til oss, og så peker de på huset vårt. Next day, it's going to be my Og house. så sa de at om noen dager så er dette mitt hus. God decided in a different way, Men Gud ville det annerledes. and the war started 6 June, Og krigen startet 6. juni, and after 2.5 days, it's a miracle. og det er som et mirakel. Etter kun It's 2,5 about 2 dager, days, we are on the Suez Canal. så er vi altså kommet oss helt til Suezkanalen. And at the same time, På samme tid, we, in the West Bank, på Vestbredden, we succeeded after 2.5, 3 days. det lyktes etter 2,5 til 3 dager, Take over all the West Bank, So and that- we are coming to the Jordan. så vi har tatt over bortimot hele Vestbredden, helt bort til Jordan. And this is a very nice story to listen how we did it, but this is not the time. Ja, vi har dessverre ikke tid til å fortelle hvordan vi tok den. And as well, after 1.5 days, Og etter 1,5 dag videre, we succeeded to take over the Golan da Heights. lyktes vi med å ta over Golanhøyden. And Israel became very big. Og Israel ble større. The world is shocked. Hele verden ble sjokkert. How come that such a small country, Hvordan kunne et sånt bitte lite land, 2.5 million in those times, vi var bare 2,5 millioner mennesker, succeeded in 5 days to hit all of them and to take over? hvordan kunne vi lykkes på bare 5 dager å slå hele araberverden og ta disse områdene? No one is speaking before the war. Det var ingen som snakket om dette om oss før krigen. Immediately after the war, Men med en gang krigen var over, the UN decision da kom FN på banen 242, med sin resolusjon 242, we have to give back all the territory we take over. og krevde da at Israel skulle levere tilbake områdene som vi And hadde we tatt. know that it's going on and on all the time. Og vi vet at det pågår fortsatt. So I was sure that this is the end of the war between the Arabs. Og da trodde jo jeg at dette her betydde slutten på stridighetene med araberverden. But they decided no. Men araberverden de bestemte seg for noe helt annet. Nasser in those times, he was the leader. Nasser var leder på den tiden der. He's coming, it's written in Hebrew, but believe me, I will translate it. Selv det står på hebraisk. With 3 no. Han kom ut med 3 nei. No speaking with them. Nei til å samtale med Israel. The meeting in Khartoum. Dette var i Khartoum. Then he spoke about standing strong. Og så snakket han om at araberverden skulle stå sterk. And then at least he was speaking about taking back Sinai. Og så snakket han om å ta tilbake Sinai. No speaking, nothing at all. Immediately, Ingen møter med Israel. 68 started a new war, I 1968 startet en ny krig, which we call it attrition war. det som vi kaller for utmattelseskrigen. It was a terrible war. Det var også en forferdelig krig. And the war is going in the depth, and it was Og krigen gikk inn i dybden. a very complicated war. Det var en veldig komplisert krig. And they started immediately to hit us along the canal Og de begynte umiddelbart å skyte mot oss langs kanalen with artillery, med artilleri. which we are not prepared for that. Og Israel var ikke forberedt på dette. A lot of casualties. Og vi mistet mange mennesker. And the only answer which we have in those times, Det eneste svaret vi hadde på den tiden, we started to hit them by Air Force vi brukte flyvåpnet vårt. in depth of Egypt. Fløy dypt inn over Egypt for å stoppe dem.
As well, with the same time, we started to do special operation Og samtidig startet vi med sånne spesialoperasjoner around Aswan, near Aswan, nær Asfalt. to make sure that he understands that if we are making a special operation over there, Så at han kunne skjønne at dersom vi fikk til spesialoperasjoner der, it's possible to switch off the water in the Nile. da kunne vi stenge av vannet til Nil. He understood it, Han skjønte det. and he stopped immediately shooting on the canal. Og skytinga derifra stansa. And the next step was Så det neste steget, he invited the Russians to enter. så inviterte Egypt russerne til å The bli Russians med. are coming with equipment against the Air Force, which is very powerful in Israel. Og russerne kom da med antiluftvernsskyts. The end of this story is coming to be, Og enden på denne historien, I was at those times already in the paratroopers unit, and I was in the Nile a lot of times. på den tiden der så var jeg fallskjermjeger, og vi var ofte ved Nilen. And all the time, Og hver gang we were ordered not to touch Russian. så fikk vi beskjed at vi måtte ikke røre russerne. But at least Men i det minste, it was a fight between pilots, Russian pilots and Jewish pilots. så var det en fight mellom russiske flyvere, altså piloter, og israelske piloter. And 5 Russian pilots fell down. Og vi skjøt ned 5 russiske piloter. It was the end of this war. Og da var den krigen over. Ceasefire, end of this war. Det ble våpenhvile. Both sides Begge siden understood that it's going to be another war, skjønte at det depend kom. when. Begge siden skjønte at det kom til å bli en ny krig. Spørsmålet var bare And når we tid. started to prepare ourselves, and they started to prepare themselves. Så vi begynte å forberede oss, og fienden forberedte seg. And we are coming to the Suez Canal again. Og nå går vi tilbake til Suezkanalen. After the war, we started to rebuild a line along Etter krigen så begynte vi å bygge en linje med forsterkninger. Du ser de gule trekene der. Det er sånn forsterkninger som Israel bygde. This is based, the main ideology was that we are not as big as they are, Hovedtanken var at vi var ikke like store og kraftige som araberne. and we are going to protect the Suez Canal Og vi skulle verne og beskytte Suezkanalen. by one division, Bare ved hjelp av én divisjon. which in the north we will have infantry division, Så vi hadde infanteri not division, brigade. brigade. In the center we have armor brigade, Og i midten hadde vi andre armé, and one armor brigade is in the depth. og en annen One division. tanksdivisjon. And you can see what do they have against us. Og så kan du sammenligne og se styrkeforholdene mellom Israel og Israel Egypt. tanks have about 200, they have Ja, 2,200. Israel hadde litt over 200 stridsvogner, Egypt hadde 2000, altså 10 ganger så mye. Artillery, we have 40 guns, Vi hadde they have 14 kanoner, 2,200. og de hadde 2200. So it was very clear from the early beginning Så det var åpenbart fra den første begynnelse av that we are going to fight against at vi slåss imot. one against 20, 30 and more, Vi slåss maybe more. 1 mot 20, 30, 40. And to protect ourselves, Og for å beskytte oss selv, we built on the canal så bygde vi langs kanalen. to make it very high Vi måtte få den så høy som mulig, to stop them from crossing the canal. for å stoppe stridsvognene fra å krysse kanalen. We built along the canal Så langs kanalen a very sharp slope, bygde vi en skarp, bratt kurve, which is about 10 meters, som var ca. 10 meter høy, that they would not be able to cross it. så at de ikke skulle være i stand til å krysse den. As well, we started to train Samtidig så startet vi med å trene how to shoot with tanks for a short distance. hvordan vi skulle skyte med tanks på kort avstand. So one tank have to be here, the second here, En and we are tank måtte være shooting stå like der, that og den andre på andre siden. for a very short distance because it's very complicated with tanks. Og det var svært komplisert ved hjelp av å skyte på kort avstand med stridsvogn. So this doctrine was well exercised, Så det var snakk om øvelse, and we are ready og så var vi klar. actually. So
as well in the north, Så oppe i nord, the same samme skjedde der oppe. same strategy. We have strong points, Men det samme strategi, vi hadde forsterkninger der, festningsverket, langs med grensen. and we have the same story about the forces. Og vi hadde akkurat det samme opplegget med de andre We styrkene have våre. about 200 tanks. They have about 1,600. Ja, vi hadde 200 tanks, og der hadde mot fienden 1600 tanks. And again, we have 14 guns. They have about 1,000. Vi hadde 14 kanoner, og de hadde cirka nesten 1000. So you can understand what is the, let's say, the equivalent between the two sides. Så da skjønner du styrkeforholdet da mellom Israel og arabeverdenen da, eller Egypt. And to be honest, For å være helt ærlig, you know what is the distance between the Golan and the Suez Canal? vet du distansen mellom Golanhøyden og Suezkanalen? You can imagine? Prøv å forestille deg. 1,700 kilometers. 1700 kilometer. And we are a very small country, Og and vi, we have et bitte lite land, to be ready to fight in two lines så vi måtte so være far klart each til å other. slåss på to ulike fronter. They were sure that we won't be able to win such a war. Og arabeverdenen var helt overbevist om at de skulle vinne, og at Israel ikke skulle klare seg i en sånn It krig. was very clear for them that if they will be ready and they will come with a surprise, Og det var helt åpenbart for dem at de skulle komme med et overraskelsesangrep, we will not able og da var ikke Israel i stand to win the war. til å vinne denne krigen. And I can tell you my feeling. Og jeg kan fortelle deg min følelse. I was in this time a commander of a company, armor company På in den tiden så Sinai. var en kommandør nede i Sinai. You are going to fight 1,000 kilometers from Tel Aviv. Vi skulle også slåss 1000 kilometer borte fra Tel Aviv. It's not easy. Det er ikke lett, It's not easy. og ikke enkelt. In the desert, of course. Ute i ørken. The story is going on. Og historien fortsetter. Yom Kippur 73. Yom Kippur 1973. We don't know nothing at all. Vi visste ingenting. The information which we have, Informasjon som vi hadde fått, that Sadat at Sadat, is going to give a speech 6 o'clock. han skulle holde en tale klokka 6. He used to say, give him to speak. Og vi tenkte, ok, la han bare tale. We have a feeling that something is going on. Men vi hadde en følelse av at et eller annet var i ferd med å skje. And Saturday morning, Så da, lørdagsmorgen, the day of the war, krigsdagen, we started to prepare the tanks. da begynte vi å I forberede was sitting tanksene. somewhere here in Was- Zakapa. Og jeg satt der borte der han peka. 2 o'clock, Klokka 2 we heard a bomb. så hørte vi en eksplosjon. I remember, our tanks, they are standing outside one by one, 36 tanks. Og våre stridsvogner, 36 stykker, de sto parkert ved siden av hverandre. And immediately we were attacked by MiG-21. Og så umiddelbart ble vi angrepet av MiG-21, altså russiske jagerfly. About 50 airplanes which are coming down, hitting Cirka tanks. 50 jagerfly som kom ned og skjøt mot oss. You remember the story about Pearl Harbor? Husker dere historien om Pearl Harbor? The same. Dette var omtrent det samme. The same. And we started to run as crazy to the tank. Og vi sprang som noen gale bort til stridsvognene. They never hit even though one tank. Men de traff ikke en eneste av våre We stridsvogner. are lucky. Snakk om å være heldig. Never. Israel pilot will hit one of them, all of them, they will be banned. Hadde det vært det israelske fly, så hadde de skutt og truffet alle sammen. I'm telling you the truth. Jeg bare si den sannheten. We switch on the tanks Så vi slo på stridsvognene, and we are running to the canal. og vi kjørte av gårde mot kanalen. Crazy, running to the canal. Vi kjørte som noe galt mot kanalen. We don't know anything and I am running to the canal. Vi visste ikke noe annet, vi må bare skynde oss ned mot kanalen. I was ordered to fight. I was shown Jeg skal vise to det her. fight in the north. I was ready to fight Jeg hadde fått ordre om å slåss opp i nord, behind Kantara, which is in the delta. altså ute ved delta, ved elvedelta. Actually, I was sent to fight here in Suez. Så ble jeg sendt også til å slåss der nede ved Suez. So what was the Egyptian plan? Så hva var den egyptiske planen?
The Egyptian plan was very simple. Egypterne sin plan var ganske We are enkel. surprised. For du husker at vi var helt overrasket. They planned to cross the canal by infantry, De planla å krysse kanalen ved hjelp av infanteri, altså then soldater. to send amphibious equipment, Og så skulle de sende amfibiekjøretøy. then to take water from the canal, from the Suez Canal. Så skulle de pumpe vann ut fra Suezkanalen, Very strong pumps to open a gate in this og med slot. sterke pumper skyte seg hold gjennom kanalen. They take unbelievable strong pumps to Ja, put det- water inside. Utrolig sterke pumper som pumper bort vannet. Then to open the gate in this slot which we prepared. Og så skulle de åpne opp som en slags port, And then to put most and to enter inside. og så skulle de kjøre over. They planned to do it in 18 hours. Og dette hadde da egypterne planlagt å gjøre i løpet av 18 timer. And they never did it. Men de gjorde det aldri. They never did it. De fikk aldri gjort det. I will tell my story. I Da skal am jeg fortelle coming min here historie. Jeg befant meg der nede, der han pekte med lyset. about, it was 7 o'clock evening time. Det var klokka 7 på ettermiddagen, The canal is burning. og kanalen brann. The canal is burning because they have so much artillery that it was impossible to breathe even. Og det var så mye eksplosjoner at det var nesten umulig å puste. Vanskelig å puste And på it grunn av was all very- røyken. for us it was very clear what I want to do. Og det var veldig klart for oss hva vi måtte gjøre. And we started to hit the bridge here. Vi kjørte mot den broa der borte, And believe me, the first night og tro meg, første kvelden, they were not able to put even though one platform. de var ikke i stand til å sette opp en eneste plattform, egypterne. But we are losing a lot of tanks in this night. Men den kvelden mistet vi mange From tanks. the Mange infantry, fra infanteriet, from the short anti-tanks weapons. fra deres små antitanksvåpen, On this canal, og langs denne kanalen. we lose about 150 tanks, maybe 200. Da mistet vi en plass mellom 150 og 200 israelske stridsvogner. Israel is shocked. Så Israel var i sjokk. It never happened us. Dette hadde aldri skjedd oss før. And the Minister of Defense, Moshe Dayan, when he heard Og it, Moshe Dayan, som da var he forsvarsminister, started to speak of the disaster of the third temple. da han hørte om det her, så sa han det her er jo som det tredje tempelets ødeleggelse. But we decided no disaster and we are continuing. Men vi bestemte oss, nei, det skal ikke skje. I was in the regular army. Så jeg var den regulære armeen. The reserved army is coming on on the 7-8 October. Den 7. eller 8. oktober da kom også reservetroppene. 2 divisions to support us. Og 2 divisjoner som kom for å støtte One oss. is commanded by Arik Sharon, En ble kommandert av Ariel Sharon, and the second one is commanded by Bren. og den andre ble kommandert av en som heter Bren. We are very tired, Vi var veldig trøtt og sliten, and we are really fighting 24 hours, not og vi eating, sloss not sleeping. 24 timer i døgnet. Shooting and Vi shooting skjøt and og shooting. skjøt og skjøt, og vi fikk ikke sove. I was in those times wounded 3 times Jeg ble såret 3 ganger. already. på en kort tid Anyway, der. the 10th of October, 10. oktober, we decided to hit back by 2 divisions. da bestemte vi oss for å slå tilbake med 2 divisjoner. It was too quickly. Det skulle skje veldig raskt, They were not prepared, og de var ikke forberedt, and we haven't succeeded. og vi måtte lykkes. And this is the second disaster after 3 days. Dette var den andre tragedien etter 2 dager. And we are paying a lot of casualties. Og vi hadde mange dødsfall av oss. We decided to take a break Så bestemte vi oss for å ta en liten pause, and to go a little bit slowlier. gå fram litt roligere. And then between 11 to 13 October, Så mellom den 11. og 13. we oktober, succeeded to stop them from entering to Sinai. da lyktes vi å stoppe egypterne fra å komme inn i Sinai. Bare ved hjelp av 2 divisjoner. And then we are taking a very, very serious and brave decision. Men så fattet vi en veldig alvorlig og modig avgjørelse. And this is General Sharon in this time. Og Sharon han var her. The only way to hit them back Den eneste måten vi kunne slå tilbake, is to cross here to the west side det var dersom vi kunne krysse Suezkanalen, and to hit them in the second side. og så slå dem på den andre siden. This is a very brave decision. Dette var en modig avgjørelse.
Because if we won't succeed now, Fordi dersom vi ikke lykkes denne gangen, it can be the end of Israel. det kunne altså bety slutten på Israel. We know it very well as soldiers, commanders. We know what we are going to do. Vi visste det som soldater og kommandører, så visste vi hva vi måtte gjøre. And we continue fighting. Og vi fortsatte å kjempe. And we succeeded to open this. Og vi lykkes med å åpne opp en åpning. And lots of casualties. Men vi hadde mange dødsfall. I remember that after I started 7 October, I'm coming here 10 October. Etter 7. oktober vi kom dit den 10. oktober. 8 days, no eating, no sleeping, nothing, no fighting. Vi hadde nesten ikke hverken spist eller sovet på mange dager. The most critical time was here. Det mest kritiske tidspunktet det var akkurat der når vi skulle krysse over. Because I'm coming with tank units. Jeg kommer med flere stridsvogner. One behind one. En etter en. And the canal is burning. Og kanalen brann. And we have to cross it immediately Og as far as possible to vi måtte krysse kanalen så fort som mulig. We did. Men vi gjorde det. And we're coming here and crossing to the second side. Når vi krysset over og kom til andre siden, The story of a 6-day war coming again. da gjentok historien seg fra 6-dagerskrigen. They were surprised. Egypterne var overrasket. They threw shoes and they started to escape. De kastet fra seg skoene sine og begynte å la på spring. And we are running after them. Og vi kjørte etter dem. Fighting a little bit here, fighting a little bit back, but basically we are running and waiting them. Og vi kjørte etter dem og jagde dem. And we are coming up here. Og så kom vi opp hit. To the Suez town. Til byen Suez. After a few days. Etter noen få dager. About 70 kilometers. Cirka 70 kilometer. Inn i. Taking over. Da tok vi over. And then is coming an order, 22 of October. This is another decision of the UN. Så kom en ny ordre fra 22. oktober fra FN. 388. Klokka 8 minutter 3. Vi skulle umiddelbart stoppe våre kamphandlinger. But we decided we will carry it on. Men vi bestemte oss at nei, vi må bare fortsette. And I still remember that we have orders to run as quickly as possible because the UN is going to stop. Og jeg husker at vi fikk beskjed om at vi må bare skynde oss og kjempe så fort som mulig, fordi FN ønsker nå å stanse oss. I am running from here, really. I was the first one which is running to Cairo. Og jeg var det første som faktisk da var på vei til å kjøre i retning Kairo. I was stopped in the kilometer 101. Da jeg kom til det skiltet, det stod 101 kilometer til Kairo. Da ble jeg... Det var det helikopter som landet foran meg og stanset meg fra å kjøre inn. Men det var ingen som var i stand til å stanse meg på andre måte. Jeg bare kjørte på. Men hva skjedde? Men de stanset oss. But the situation in the field is men situasjonen på bakken the third Egyptian army here egyptiske tredje armé is surrounded totally. Den var totalt omringet. And we can finish it. Og vi kunne faktisk gjøre ende på den. We are speaking about 100,000 soldiers. Det var snakk om 100,000 egyptiske soldater som vi hadde på en måte fanget. Like that to hit them, to finish them in the desert. Og vi kunne gjøre slutt på den i ørkenen, bare helt enkelt. You don't have to fight. Vi trengte ikke engang å slåss, for de hadde ikke mat eller vann. Blocked without water, food and de hadde blokkert dem helt uten mat og vann. You can add the Air Force and you can add us, which we can hit them from here. Vi kunne slå dem på så mange måter. But we were stopped by Kissinger. Men vi ble stanset av Kissinger. And we are not allowed to touch them. Vi fikk ikke lov å røre dem. And this is the reason why they survived. Og det derfor de overlevde. In my opinion, it was a mistake. Etter min mening så var det en alvorlig feil. Because the war must be very clear. For i en krig så må det være en klar seierherre. Who is the winner? Det må være veldig klart hvem er det som har vunnet. And he stopped us and he take from us the possibility to win. Men Kissinger stanset oss og tok fra oss den muligheten til å vinne den krigen. Because he picked it up. Fordi han tok tak i oss. That if we will win again as like 67. For han sa det sånn at dersom vi skulle vinne enda en gang, sånn som vi gjorde i 1967, they will never speak with us. Da vil araberverden aldri mer snakke med oss. Because they will be ashamed again. For de vil bli skamfull på nytt igjen. So we were stopped. Så vi ble stanset. It was very easy to finish this game. Det hadde vært enkelt for oss å helt utrydde den. Well, it was very easy to go up and to close them as well, the second army. Vi kunne også gå opp og stanse den andre armeen også. And we are speaking here about
120, 30,000 soldiers. Vi snakker om 120, kanskje 130 000 soldater, som vi hadde på en måte i vår hule hånd. We are coming in Sinai 24 of October, end of the war. Så 24. oktober, da var krigen And this is slutt. the situation. Og dette var situasjonen. As well happened in the north. Så her har du oppe i nord, altså ved Golanhøyden. We succeeded to stop them. Vi lykkes med å stanse de fra Syria. And we are entering inside. Og vi gikk inn. And we are coming to the end of the war when we are about 39 kilometers from Damascus. Og vi var altså bare 39 kilometer fra Damaskus. And we are about the artillery can shoot to Damascus. Og vi kunne faktisk skyte helt til Damaskus med vårt artilleri. It was very clear. Og det var veldig åpenbart. To us in those times. For oss på den tida. That this is coming to be the end of the war, the conventional war between the Jewish people and the Arabic people. At dette måtte være enden på konvensjonell krigføring mellom Israel og araberverden. Because if they started Fordi det var de som startet. In two lines, so far each other. Når vi startet på to fronter så langt fra hverandre. And we are not prepared. Og vi var helt uforberedt. And we are coming to end. Og vi kom til en slutt. When we are 40 kilometers from Damascus, 100 kilometers from Cairo. Og vi kom til punktet vi er noen 30 kilometer fra Damaskus og 100 kilometer fra Kairo. Clear that they will decide that they won't fight against Israel. Det var det åpenbart. Da bestemte Israel at de kunne ikke slåss mer mot Israel. This is the end, and it was so clear for us. Og det var så klart for oss. That this is the end of the conventional war. At dette var avslutningen av konvensjonell, altså alminnelig krigføring. I just want to show just only one. How many casualties we have? Jeg vil vise dere litt om forholdstall når det er dødsfall. Her står det på hebraisk. Dead. Casualties. Dead people. Egypt have 12,000. Egypt hadde 12,000 dødsfall. Syria hadde 3,000. Israel 2,222. Wounded. Sårede. Egypt hadde 35,000 sårede. Syria 5,006. Israel 5,596. Krigsfanger. Det var 8,400 egyptiske krigsfanger. Vi kunne tatt 50,000 om det så var, men vi bestemte oss for at vi orket ikke å fange flere. Vi måtte jo gi dem både mat og klær, og vi orket ikke det. Syria, det var tatt 411 syriske krigsfanger. Og for Israel var det en katastrofe. 294 israelere ble tatt. Så for første gang så hadde det var piloter, det var andre typer soldater som da Egypt hadde tatt. Og Israel bryr seg virkelig om livet til menneskene. Og Gordon Meir, hun var rede til å gjøre hva som helst. Egypt mistet 1000 stridsvogner. Og Syria mistet 1150. Israel mistet 400 stridsvogner. Når du så fra den første begynnelsen av forholdstallet hvor mange soldater araberne hadde, og hvor mange stridsvogner de hadde, og hvor mange vi hadde. Og når du da ser på antallet såret og skadde og drepte fra Israel, that it's coming to be the end of the war. Da skjønte alle at dette var slutten på den type krigføring. So, if I will take, we started to count the third temple, 1882, when the first group is coming. Det vi kaller for det tredje tempelet, når de kom 1882. And then it was a fight between the local people in the Galilee. Det var krig mellom lokale folk i Galilea. Then the independence war. Så uavhengighetskrigen, 47-49. Sinai-krigen. 1967-krigen, seksdagerskrigen altså. Utmattelseskrigen, som vi snakket om. Og Yom Kippur-krigen. Du kan skjære akkurat som en kniv. Og så der
conventional war with Israel. Der kom en slags There advarsel. is no any good reason to continue it. Altså, da skjønte araberverdenen at det var ingen hensikt å fortsette med vanlig krigføring mot Israel. Impossible to win. For det var umulig for araberverdenen å vinne eller slå Israel. Det skjønte de da etter 1973. And this is so clear at the moment, of course. It was clear in those times too. Det var klart da også. I still remember when I was there, I was a major already those times. Jeg husker fortsatt at jeg var en major på den And we tiden. started to speak that they are going for peace. Vi begynte å snakke om fred. Sadat, Sadat, 1977, i 1977, he is coming to Israel, han kom til Israel. and he is coming, and he is telling us that he is going for peace. Og fortalte oss i Israel at han ønsker nå fred med oss. He is coming to the parliament, to the Knesset. Han kom til Knesset, til parlamentet, We are really shocked. og vi ble jo sjokka. It's the first time which an Arabic leader is coming to Første Israel. gangen en arabisk leder kom til Israel. It's like, what I will tell you, for us, For us- Messiah is coming. Det var nesten som om Messias hadde They kommet. refuse to speak with us. Han ville snakke med oss, And he is coming. og han kom. We were shocked. Vi var sjokka. Something happened. For her var det noe som skjedde. But to be careful, some of us, we started to speak. Men vi må være litt forsiktige. Noen av oss begynte å snakke. Maybe we have to be careful. Kanskje må vi være litt på vakt her. Anyway, he's coming Uansett, han kom a year later, etter et år. 88. Oh. We have the 78. first meeting in Camp David. Så det første møtet i Camp David And they are 1978 signing agreement, peace agreement between Israel and Egypt. signerte en fredsavtale mellom Israel og Egypt. It divided for two. Den var delt i to. Sadat, he is not able to leave the Palestinian problem. Sadat, han var ikke i stand til å løse det palestinske problemet. So they decided Så de besluttet seg for that during 5 years we will do a kind of autonomy at for the Palestinians. Palestina skulle da få en form for selvstyre på Vestbredden. They never spoke about what does it mean. De sa aldri hva det betydde i praksis. And the decision for Egypt is Og Egypt sin avgjørelse, that we are going to withdraw totally from Sinai, det var at Israel skulle trekke seg tilbake helt fra back to Sinai, border 67. tilbake til 1967-grensen. Sinai is going to be frozen area, Og Sinai skulle da være demilitarisert. no forces anymore. Ingen militære styrker der. And they decided it's going to be a kind of a peace relationship between the two Og sides, det ble besluttet at economically, det skulle bli en form for fred mellom Israel og Egypt. tourism or whatever. Med turisme og samarbeid. This agreement was signed. Denne avtalen ble signert. What is very important to see how many members in the Vi kan parliament. se hvor mange i Knesset som stemte for og imot. 84 who voted for, 84 som stemte for, 17 avoided, og 17 som unnlot å stemme, 13 were against. og 13 som stemte imot. For me, it was by preparing the details here, I was shocked because Jeg må si, jeg var sjokka da dette the skjedde. commander for the Palmach, which was the main important structure of the independence war, For en av kommandørene som var svært viktig i uavhengighetskrigen, Yigal Allon, Yigal Allon, he grew up in Israel. han vokste opp i Israel. He avoided. Han ville ikke stemme. And if he avoided, it Og hvis means han that he had in unnlot å mind stemme, that this is not so true. da We skjønte have to de be careful. at vi måtte passe på. I never pay attention before preparing it. He avoided. Jeg hadde ikke tenkt på det før, altså, men han unnlot altså å stemme. Now, I'm very sorry that you are not able to read Hebrew because we have a lot of Beklager at ikke dere kan lese hebraisk. Vi har veldig mye interessante hebraiske dokumenter. very interesting articles about this peace. Mange interessante artikler om denne People are freden. writing what they remember. Folk som nå skriver hva de husker fra den tiden. Chief of Intelligence, Altså lederen for he etterretninga i wrote Israel. now an article 40 years later. Han skrev en artikkel 40 år etterpå. I'm not surprised. Og jeg er ikke overraska. From the early beginning, I knew Fra den første begynnelse så skjønte nothing jeg will happen with it. at det ville ikke skje noe. Well, what happened? Så hva var det som skjedde? 40 years later, we can say Nå i etterkant, 40 år etterpå, så kan vi se that the peace is coming to be between leaders. at det var en fred mellom lederne.
Not between nations. Ikke mellom nasjoner. Not between nations. For us it's very important between nations. Ja, det er viktig for meg. Det var ikke en fred mellom nasjoner, men mellom lederne. But the peace was just only between leaders. Som sagt, det var en fred mellom lederne. To be honest with you, Og for å være helt I ærlig, was serving the army in those times. jeg tjenestegjorde jo i armeen på den I tiden. was sure Og jeg var sikker på that the system, at det systemet, I will give territory, at systemet med å gi bort land for fred, I will buy peace by giving territory. jeg kjøper fred ved å gi bort land. After 40 years, it's very clear, Etter 40 år så er det veldig åpenbart it doesn't work. at det fungerer ikke. It doesn't work. Det fungerer ikke. At the moment, I don't have Sinai and I don't have peace. Jeg har ikke Sinai, og har heller ikke fred. And worse, Og enda verre, we, in this peace agreement, i disse fredsavtalene, we are going back to 67 line, which is a bad line. så er det snakk om å gå tilbake til 67-grensen, som er en alt for dårlig We grense. announced a lot of times that we never go back to Og vi har 67. sagt mange ganger i Israel at Israel kan aldri gå tilbake til 67-grensen. And we are destroying villages into towns in Sinai. Og vi ødela våre egne israelske landsbyer i Sinai. And we destroyed Sharm el-Sheikh. Og vi trakk oss ut fra Sharm el-Sheikh. Sharm el-Sheikh we gave up. Vi ga fra We oss Sharm destroyed el-Sheikh. Yamit, which was a fantastic town which we built up for. Og Yamit, en fantastisk by som vi bygde opp. And it's the first time with the Zionist movement Og det er første gang at den sionistiske bevegelsen destroying and taking out villages in town. ødelegger sine egne byer. And this is a disaster. Dette var en katastrofe. But we are ready to pay for peace. Men vi er villige til å betale for fred. At the moment, Og for øyeblikket, Sinai, så Sinai, hva er det? Hva skjer what is der? going now in Sinai, what I know that is going Det on. jeg vet som skjer i Sinai nå, det er helt forferdelig. Sinai is a territory which the jihad, the international jihad is over there. Den internasjonale jihad-bevegelsen holder til nå You i will tell Sinai. me 30 years ago that the Bedouin will be a force. Hvis noen skulle fortelle meg for 30 år siden at beduinene der skulle være en Very islamiststyrke, strong now in Sinai. så hadde jeg kommet til å flite og sagt at det kan ikke skje, men nå skjer det. And the problem is for us, Og problemet for oss, even though we know tomorrow morning selv om vi skulle vite i morgen that they are going to launch a missile at de vil skyte raketter from Sinai to Eilat, fra Sinai til Eilat for eksempel, we can't do anything så kan ikke vi gjøre noe som helst. because there's a peace between the two sides. Fordi at vi har tross alt en fredsavtale mellom Israel og Egypt. So we have a cold peace. Så vi har en kald fred. We allowed to the Egyptian to enter with forces, Men vi har tillatt at Egypt kan komme inn med væpna styrker. to enter to Sinai, which In the should Sinai. be a frozen zone. Og det skulle egentlig være en demilitarisert zone. It's not a frozen zone anymore. Men det er ikke lenger There's a lot of demilitarisert. forces inside. Det er masse militære styrker fra Egypt inne i Sinai nå. So I ask myself, Så jeg spør meg sjøl, after 40 years, etter 40 år, what do we have now? hva er det vi har fått nå? Not just only I ask. Det er ikke bare jeg som And spør. Egypt itself, Og Egypt, it's a very problematic country at the Egypt er et moment. veldig problematisk land nå for øyeblikket. There is a relationship, we are supporting them because there is a fight between Og vi støtter jo også Egypt, two sides. fordi det er jo en kamp i Egypt mellom to The sider. army Mellom hæren and the Muslim brothers. og det muslimske brorskapet. So this what happened, Så dette som skjer nå, this side. på den sida. I'm going further. Men du fortsetter. And before going, I ask myself, who Men are the så Palestinians? stiller jeg meg et What spørsmål. mean Palestine? Hvem er palestiner? Hva betyr det å være palestiner? What mean? And I take the numbers from. This is the UN numbers. Dette er tall fra FN noen år gammel. Palestinians mean that they have about Ja. more than 1 million living in Mer Gaza, enn 1 million av dem bor på Gazastripa, which they are refugees. og da er de er bare flyktninger. About 1.5 Cirka 1,5 million millioner in the West Bank, som innbyggere på which they Vestbredden. are not refugees. Men de fleste der er ikke flyktninger. The West Bank, they are living the houses which they used to live years ago. Mange av de palestinerne der, de bor i helt ordinære hus som de har bodd And i they are hele tiden. very, very different from those which are in Gaza Strip. Så det er stor forskjell på palestinerne i Gaza og palestinerne på Vestbredden. 2.5 million in Jordan, Og 2,5 millioner palestinere bor i Jordan, and 250,000 250 000 i Libanon,
in Syria as well. Og Syria like mange. And I am not speaking about those which are living in Europe, all over the Og nå world. snakker jeg ikke om alle de som bor andre plasser i Europa eller i andre araberland. Palestinians in Israel. Og så bor det også mange palestinere inne i Israel. So who represents them? Så hvem representerer palestinerne? Who is the one which can speak for all? Hvem den person som kan være en talsmann for palestinerne? We decided, not they. Vi som bestemte. Israel bestemte. Rabin bestemte at det var PLO som skulle være talsrøret for palestinerne. Dette var med i Oslo-avtalen. Hvis jeg skulle sammenligne de to sidene, økonomi, which is very important because I am going to do a kind of a peace with the second side, and I must have some kind of economy which is hvis jeg skal ha fred med en annen side, så må det være en viss form for økonomisk likevekt. So in Jordan, så i Jordan, income per person, which is for the UN numbers 96. Altså FNs sine tall fra 1996, det viste at da i Jordan så hadde per person $2,000 i inntekt. Maybe now it's a little bit more or less because in Jordan now they have a problem of about 2.5, maybe more refugees. Ja, nu har de et problem i Jordan, for nu har de kanskje 2,5 millioner flyktninger fra Syria. And the income in the Palestinian is today less than 1,600 per year. Ja, per år i dag mindre enn $1,600 per år. In the West Bank they have about 7,000 factories, which just only 100 are in a level which you can say factory. Ja, du kan si det var 7,000 fabrikker opprinnelig på Vestbredden, men det var knapt 100 som er fungerende. The government is putting money per person, $1,000 in Israel. Og myndighetene gir kanskje $1,000. Ja, Israel gir $1,000 per innbygger, i Palestina de $15. So there is no any equivalent between the two sides. Så det er ingen likevekt. Very different. Anyway, we are going and we try to do it. Vi forsøker nu likevel. Men i 1987, after all this story, Shimon Peres, which he was Shimon Peres, Minister of Foreign Affairs, da han var utenriksminister, is going to London, så dro han til London, meeting King of Jordan in those times, og møtte kong Hussein fra Jordan. And they agreed. Og de ble enige. De signerte faktisk. Jordan will take Jordan responsibility to the West Bank. At Jordan skulle ta ansvar for Vestbredden. And we will open a corridor between West Bank to Jordan. Og vi skulle åpne en korridor mellom Vestbredden og Jordan. In my opinion, it was a very good agreement. Og etter min mening så var det en god avtale. But we haven't succeeded. Men vi lyktes ikke. It fell down. Det mislyktes. Nothing happened. Ingenting skjedde. And we are going further. Så fortsatte vi. The world is pushing us. Men verden presser oss. To the Madrid option. Så fikk vi da Madrid-konferansen i 1991. 91. Prime Minister Yitzhak Shamir. Så Yitzhak Shamir is meeting Arabic people. Møtte arabiske ledere til en fredsavtale. That we have to speak. Og avgjørelsen var with Syria in a different way. Vi skulle snakke med Syria på en måte, Jordan på en annen måte. The Palestinians are coming to be represented by Jordan. Og Palestina skulle bli representert av Jordan. No PLO, nothing at all. Ikke PLO, ingen andre. And this conference was for a few days. Denne konferansen varte noen få dager. And the decision is coming to be that after this conference we have agreement with Jordan 94. Og denne konferansen førte til at vi fikk en fredsavtale med Jordan i 1994. Nothing happened over there, but from here we are going to Oslo. Ja, og deretter så gikk vi over til Oslo-avtalen. This was the open gate to come to this town. Dette var på en måte porten inn til Oslo-avtalen. What happened then? Og hva skjedde så? 91 after the Madrid conference. Etter Madrid-konferansen i 1991, election in Israel. Så var det valg i Israel.
1992, Rabin was elected. Og i 1992 ble Rabin valgt. Rabin promised that he will make peace. Og Rabin lovte at han skulle skaffe fred. With Syria, både med Syria with the Palestinians. Og også med palestinerne. He is going to Washington to meeting the Arabic side. Så han dro over til Washington for å møte den arabiske siden. Ingenting skjedde. A meeting which was they started to meet each other. De startet å møte hverandre. Deputy of Minister of Foreign Affairs here with viseutenriksministeren. The guy which is called Abu Mazen. Han som blir kalt for Abu Mazen. Which is now in power. Han som nå altså Abbas. His original name is Mahmoud Abbas. Mahmoud Abbas. And they started to sign agreement, and I will point it now what mean this agreement. Og de signerte en avtale, og jeg skal fortelle hva denne avtalen betyr. You know this picture? Dere kjenner til et bilde her. You know why he is standing in the middle? Vet dere hvorfor Bill Clinton står der i midten? Really? Vet dere det? Who can imagine why? Kan dere forestille dere hvorfor han står der? The story is that he is standing in the middle. Han står i midten. Yasser Arafat used to kiss each one. For Yasser Arafat, han bruker å kysse begge. To prevent kissing Rabin. Så for å unngå at han skulle kysse Rabin, he's standing in the middle. Så plasserte han seg i midten. Yeah, really, this is the real story. Dette sant. He is standing in the middle to prevent kissing him. Han står i midten for å unngå at Arafat skulle kysse Rabin. So, what happened there? Så hva skjedde? Rabin Rabin, ja. Agreed. Rabin agreed. Han gikk med I asked på. the question, who is the Palestinian? Who is representing them? Vi spurte hvem Palestina, hvem skal representere dem? Men han bestemte seg PLO skulle ta ansvaret for å representere palestinerne over hele verden. Og dette var faktisk Israel som bestemte seg for. Israel bestemte seg for at PLO skulle være talsmann. Helt fram til dette punktet så har Israel nektet å anerkjenne PLO. Men fra dette øyeblikket så anerkjente Israel PLO. And Yasser Arafat in this case Og Yasser Arafat, han lovte alt det her. That he is going to leave terror. Han lovte at han skulle slutte med terror. He will be the leader which will make peace. At han skulle ha fred med Israel. At han skulle anerkjenne Israel. All of it never happened. Men vet ingenting av dette skjedde. Never happened. Skjedde ikke. But he became the leader of the Palestinian. Men han ble lederen, han ble Palestinas leder. Og Israel ga Arafat utrolig mye makt. The mistake, in my opinion, was tabben, sånn som jeg ser det, that we are looking from the beginning how to bypass obstacles. Ja, Israel, fra første stund så tenkte Israel, hvordan kan vi komme forbi disse hindringene? Så Israel på en måte hoppet bukk over hindringene. Which we bypass it. Så når det oppstår problemer, så bare hopper vi bukk over det. It means that if the question of refugees is very hard, så hvis flyktningsspørsmålet for eksempel vanskelig, leave it and we'll discuss it later. Ja, bare legg det spørsmålet bort, så diskuterer vi det senere. If Jerusalem is very hard, hvis Jerusalem-spørsmålet alvorlig, leave it, we'll discuss it later. Vi glemmer det, vi diskuterer en annen gang. If recognizing Israel is very hard for them, hvis det vanskelig for dem å anerkjenne Israel, ja, vi kan snakke om det senere. And we gave a lot, så Israel ga fra seg mye, og vi fikk ingenting tilbake. They at this moment decided that they will see the end. Palestina, de bestemte seg, for de hadde klart et mål helt fra første stund. Exactly what do they want, de visste eksakt hva de ønsket. And they never give up. Og de gir aldri opp. Never. Aldri. Until today. Helt frem til denne dag. They want just only to have, de vil bare ha. And what they promised here, og det de har lovt oss her, nothing happened. Ingenting av dette har skjedd. I was serving the army those days. Jeg tjenestegjorde i hæren på den tida der. You know that Arafat became the leader of Gaza Strip as well. Vet Arafat han var også leder for Gaza-stripa på den tida. And he used to go from Ramallah to Gaza Strip. Han reiste ofte mellom Ramallah og Gaza. And he used to carry in his car. Og han kjørte i bilen sin. Automatic guns. Og i bilen sin så hadde han med automatvåpen. We know it. Vi vet det. But we decided not to make him ashamed. Men vi bestemte oss for å ikke skjemme han ut.
So he never had in mind to Så Arafat hadde aldri noe tanke om at han skulle oppfylle disse løftene. Anyway, Men likevel, the agreement was signed in Washington, avtalen ble signert i Washington, and then this is called the first Oslo Agreement, og dette ble kalt for Oslo 1, which means som betyr that we were ready to make a kind of autonomy in the West Bank. Det betyr at Israel var villig til å gi Palestina en form for selvstyre på Vestbredden. And after 5 years, Og etter 5 år, we will find the last solution for this area. da skulle vi komme til en endelig løsning, en endelig avslutning av dette problemet. Never discussed in details what is going to happen. Men de hadde aldri diskutert i detalj hvordan dette skulle bli. But again, it's coming 5 years from Camp David. Men på samme måte 5 år etter Camp David, And at the end, we will discuss how it will be. og til this slutt kind skulle vi of finne autonomy. ut, skulle vi løse hvordan dette skulle gjøres. Anyway, Men likevel, the agreement was signed, and you saw the avtalen ble picture. signert, og dere så bildet. At 95, I 1995, we have the second Oslo Agreement, da hadde vi det som kalles for Oslo 2, which was signed by Rabin. av It Rabin. was September 95. Dette var september 1995. And this agreement, we agreed I denne avtalen så gikk Israel med på to withdraw from 450 villages and å towns in the trekke West seg Bank. ut fra 450 landsbyer på Vestbredden. And then we decided as Og well, dette bestemte også Israel seg for. which in my opinion is a disaster, Og etter min mening så er dette en katastrofe, det Israel nå bestemte seg for. to divide the West Bank to 3 sectors. Israel bestemte seg for å dele Vestbredden i 3 sektorer, A, B og C. A, B, C. A, B og C. Please ask me what is A at the Og spør meg, moment. hvor er A for I øyeblikket? don't know. Ikke riktig å Where is the vite. border between A and Hvor går B? grensen mellom Where is the A border og B? between B and C? Og hvor går grensen mellom B og C? I don't know. Det er vanskelig å si. The last time, just only I'm traveling there a lot. Det er veldig vanskelig å si nå. I went to the Wadi Kelt, which is coming from Jerusalem to Jericho. Jeg kjørte veien mellom Jerusalem og Jericho. There is a Orthodox church in the valley. Det er en ortodoks kirke. They never decided how come this. Og de har ikke bestemt seg hvordan skal de skille da mellom den sivile og det militære. Area C, Område C, security and municipality for the villages. der er både det sivile og militære makten israelsk. Tax and other problems they are in their hands. Men skatt og andre ting, det tilhører palestinerne. Very strange. Det er veldig merkelig. Because in those times I was out of the army anyway. På den tiden der, da jeg var ferdig med Agreement militæret, must be black and white, Altså, en especially avtale- with the Arab. This belongs to en you. avtale This må være belongs to svart og me. hvit. This is the border. I hvert fall i forhold til arabere, at det må være svart-hvitt, det må være klart. Her er grensen. Ja og nei. At the moment in the West Bank we have area A, area B. For øyeblikket så har vi altså nå område A, B og C. Believe me, if I am driving down a car from my house to the Jordan Valley, Hvis jeg kjører i bil fra mitt hus ned til Jordandalen, I will have an accident with the Arabic car which is coming in front. og så får jeg en ulykke med en arabisk bil, What is the law? hvilken lov er det som And gjelder? he is living in area A. Han bor i område A, I am living in Israel. og jeg bor i Israel. There's no law. Men det er ikke noe klarhet der. How we carry it, don't ask me. Hvordan vi løser det? This is spør awesome. meg. Anyway, November 95, Så i november 1995, Rabin was murdered. I am very sorry da for ble the Rabin disaster for myrda. Israel. var tragedie for Israel. He was murdered, and then, Han ble of myrda. course, those which are for this agreement, they will say that we'll never are able to finish it because he was murdered. Ja, og mange av de som er for Oslo-avtalen, de mener at han fikk aldri fullført dette siden han ble And myrda. at the moment in the discussion, he was able to finish it or Og det var et not. spørsmål, var han virkelig i stand til å fullføre denne I avtalen? don't want eller to ikke? touch it anyway. Det vil ikke jeg komme inn på. But later on, Men senere, 96, 1996,
Netanyahu is coming to power. Da ble Netanyahu valgt. And he promised that he will continue the agreement Oslo. Og Netanyahu lovte at han skulle fortsette Oslo-prosessen. And he is coming to say Og han sa that if they will, you can see it here. Ja, Netanyahu hadde slagord. Very famous. Han If sa, they will give, they will get. hvis de vil gi, så vil de få. If they don't, Hvis de ikke, they won't. da vil de ikke. Da får de ikke. That's what Netanyahu said. Because whatever we sign, they never follow it. For Netanyahu sa at uansett hva de signerer, så vil ikke de følge They det. will follow it, I will give. Ja. Believe me, he gave and Så they tro meg, never follow it. Netanyahu ga mye, men de fulgte ikke opp. Then he, 98, he signed the agreement, Y agreement. Så i 1998 signerte Netanyahu Y-avtalen. At Y, and he signed the agreement Y River. Han signerte avtalen som ble kalt for Y River. According to this agreement, Og i henhold til denne avtalen, he gave back så ga Netanyahu all tilbake the area around Hebron. hele området rundt Hebron. 11% from the West Bank he gave back. Han ga 11% over til Palestina. 11% av Vestbredden. And because of that, Og på grunn av dette, election 99, så valget i 1999, Barak take over, Da tok and he is Barak out over. of power. og Netanyahu mistet makta. But he gave back 11%. Men altså Netanyahu ga bort 11%. So we are coming to the time of Mr. Barak. Og så kommer du til Barak. But before going there, Men før vi går dit, after Oslo agreement, you can see what happened in West du kan se Bank. hva som skjedde med Vestbredden. All the yellow, Alt det gule, they are in their hands at the moment. det er nå palestinsk. It means that at the moment, Det betyr at for øyeblikket, they have a state. så har de omtrent en stat. And they are ruling all this Og area. de bestemmer i dette området her. It's about more than about 50% of this area. Omtrent 50% av dette arealet her er under palestinsk kontroll. They never Men de har solved the aldri, problem of refugees. de har ikke løst problemer med flyktningene. They never solved the problem of recognize Og de har Israel. ennå ikke klart å anerkjenne Simply to Israel. say Israel is the state of the Jewish people in the world. Altså, Abbas får seg ikke til å godta at Israel er den jødiske used to stat. say Han nekter å si det. they never touch Jerusalem problem. Og de har ikke kommet inn på Jerusalem-spørsmålet enda. And all other points, they are less important, but the three major points, Men de tre viktige spørsmålene, and they got all. og likevel har de fått så mye. Because from the early beginning, For helt fra den første begynnelse av, we decided bestemte it's Israel to seg bypass for at la oss bare hoppe bukk over disse problemene. and to discuss it later on. La oss heller diskutere senere. Never discuss it. Så Israel ga uten å få noe tilbake. Then we are going to the time of Barak. Men så skal vi gå og se på Barak. Barak, by coming to power, decided Da Barak ble valgt, bestemte han seg for to run as quickly as possible at så raskt som mulig to make something for the peace with the Palestinians. skape fred med palestinerne fortest mulig. Because it was very clear to him, as like to me, Fordi det var klart for han that we pay a lot at vi har betalt mye, and we haven't achieved. men vi har ikke fått noe enda. And he is running with this Yasser Arafat, 2,000 to Camp David. Og han dro samtidig som Yasser Arafat til Camp David i år You 2000. remember this picture with he pushing this Arafat Husker du inside? det bildet der Barak puffa Arafat inn døra? And this is the end. Og det her er slutten. Resultatet det var, They never succeed. det lyktes ikke. They refuse to recognize. De nekta fortsatt å You anerkjenne will see Israel. later on. Barak was ready to give him 93%. Og Barak var villig til å gi fra seg 93% av Vestbredden. And he refused. Og likevel fortsatt nekta Arafat. Now, what is the danger of such meetings? Så hva er faren med et sånt møte? If you won't succeed, Hvis du ikke lykkes, immediately terror is coming. da kommer det terror umiddelbart. So please, Så vær så snill, if you are not sure, don't go
to discussion. Hvis du ikke sikker, så ikke start en sånn diskusjon Because engang. this is a danger. Fordi dette farlig. If you won't succeed in meeting, Hvis du ikke lykkes I møte, you will have immediately terror. da får du umiddelbart terror tilbake. And by doing that, Og ved å gjøre dette, we have 202, the second intifada. da fikk vi I år 2002 det som vi kaller for den andre intifadaen. The second intifada is coming immediately after that. Den andre intifadaen kom umiddelbart etter forhandlingene brøt sammen. And the intifada is starting somewhere beginning of 2002. Det var I begynnelsen av 2002. And it's terrible. It Og det var helt was a terrible forferdelig. time in Israel. You couldn't Forferdelig. go in the street. Du kunne ikke engang gå gatelangs I Israel. You Det var for couldn't farlig. drive in a bus. Du kunne ikke ta en buss. Each moment you are sure that something will For happen. I hvert øyeblikk så kunne det skje noe. 27 March 2002. 27. mars I 2002, Pasach, the Jewish Pasach in under den jødiske påskefeiringen Netanya, I Netanya, a bomb, a suicide var det selvmordsbomber and som gikk inn 30 casualties. I Park Hotel og drap 30 stykker. In this month, in March, Og bare I marsmåneden alene, we have 105 så var det altså casualties in Israel. 11 terrorangrep og 105 sivile israelere som And ble this is drept. coming Bare på after en måned. Oslo Og Agreement. dette kom etter Oslo-avtalen. It was impossible to continue. Det var umulig, det kunne umulig fortsette. Sharon is coming in power. Og da ble Sharon valgt. In 29 of Ja. 29. mars. 29 March, 2 days after that, 2 dager etter, we opened this da startet operation vi which defend. det vi kaller for operasjon forsvarsskjold. We decided to go in, Så da gikk Israel inn I Ramallah, even though we have the Oslo Agreement, selv om vi hadde Oslo-avtalen. we surrounded Og vi Arafat. omringet Yasser Arafat sin bygning, We entered to 6 towns, og vi gikk inn I 6 byer på Tulkarem, Vestbredden. Kalkilia, Tulkarem, Kalkelia, Nablus. Bedlem, Jenin og Nablus. And we decided we finished the terror. Og vi bestemte oss for at vi skulle få en slutt på terror. And you can see Og jeg ser dere de søylene der. after this operation, Etter den operasjonen, where we are here, jeg ser antall drepte, antall terroranslag. 2009, 2009 var det 0. no terror. Så terroren gikk kraftig ned etter den operasjonen her. What does it mean? Hva betyr dette? In the Middle East, I Midtøsten, power is very important. det veldig viktig med makt. What can I do? Hva kan jeg gjøre? You can see it here. Vi ser her. What happened? Hva skjedde? Speaking, signing, power is very important. Altså, makt utrolig viktig. And from here, Og fra her, here, you can see how the terror is going down. se hvordan terroren gikk We ned. break it totally. And we close with a line. The West Bank, Og vi har which denne they- sikkerhets- it's impossible at the moment Ja, to go free inside. Som gjør at det umulig for en palestiner å komme inn uten kontroll. So this is coming to be after the Oslo Agreement, Så dette var altså etter Oslo-avtalen. and then we are coming with this Prime Minister Sharon, Så Sharon, and all of it is surrounded and connected to peace, how to find peace, and he decided after this ja, operation etter den operasjonen så tenkte Sharon, hva skal han gjøre for å få fred? to take off without any agreement Og da besluttet Sharon uten noen avtale Gaza Strip. at Israel skulle trekke seg helt ut av Gazastripa. Why he did it? Hvorfor gjorde han det? What is the reason, mind? Hva var det som var I tankene til Ariel Sharon da? No one can explain because after that he passed away. Ingen kan forklare det, for han gikk inn I koma og ja, han døde nylig. What was this? Hva var dette for noe? After 67, Etter 1967, we decided da bestemte vi to build up at vi skulle bygge opp Gaza. villages inside between Gaza and Rafah. Vi bygde opp landsbyer mellom Gaza by og Rafah. And we sent the best people to settle down. Og vi sendte våre beste mennesker for å bo der. And they did.
Og det gjorde de. De bygde 22 landsbyer i Gaza. 8600 jøder som bodde der. Og 3500 barn under 14 år. Men Sharon bestemte seg for at alt skulle fjernes. Alle skulle fjernes uten en avtale. Og vi gjorde det. Og hva fikk vi tilbake? Raketter mot Askelon, Ashdod. Det bor ikke en eneste jøde inni der lenger. Dette området var som et paradis. Det kan være som Singapore. Nydelige strender. Og landbruk var fantastisk der. Du kan gjøre hva du vil der. Hvis du bare legger ned terror. Men Hamas er der. Og terror. Og helt fra første stund jeg skjønte at vi skulle trekke oss ut, da skjønte jeg at vi kom til å få terror tilbake. Og det er det som er nå dagens situasjon. Og de flyktningene som er der, de har ingen forbindelse med de som bor på Vestbredden. Så denne Abu Mazen, altså Abbas, som du taler, han er ikke leder i Gaza. Han er ikke lederen overfor palestinerne i Libanon heller, eller Syria eller Jordan. So this is a very interesting question. Anyway, what happened there? Men hva skjedde? Så har vi bilder før og etterpå. Her er landsbyer i Gaza før uttrekningen og etterpå. The pictures which we have here, I want to show them tomorrow. Vi så et annet bilde. The picture which we have here, it will be impossible to see them again. De her bildene vil vi ikke se igjen. Israel will not be able to see again the IDF is going to Israel skal aldri mer få oppleve at IDF, altså israelske soldater, går inn og fjerner israelske innbyggere. For nå skal jeg straks gå over til å snakke om Jordandalen. Det her er forferdelige bilder. Altså, jødiske mennesker, jøder som på en måte slåss mot hverandre her. Hæren kommer og tar ut jøder. Og Israel vil ikke ønske å se dette på nytt igjen. Vi vil ikke se dette her flere ganger. Og jeg er overbevist om at dette her var siste gangen israelske armeen var med på sånne ting. For å sende inn israelske soldater for å hente ut jøder. Det kan ikke skje flere ganger. Det får ikke skje flere ganger. Og mer enn dette. De som vi tok ut fra husene sine, helt frem til denne dag, det er mange av dem som fortsatt ennå ikke har fått fullt oppgjør, eller blitt kompensert enda. Og hva har vi fått tilbake? Terror. Jordandalen. No, before Jordan Valley, I want to jeg vil vise dere et tilbilde først, før vi går til Jordandalen. Ehud Olmert replaced Sharon. Ehud Olmert tok over etter Sharon. We know that he had 39 meetings. Han hadde 39 møter med Abbas. He promised him. Han lovte 93% from the West Bank. Ja. Han tilbød 93% av Vestbredden. Additional 5.3% for pluss 5,3% av området som så lå der innenfor den grønne linja, altså av Israel. Nesten 100%. Han diskuterte dette med Abbas. Og Abbas sa at han måtte gå og diskutere dette med sine folk. Han tegnet dette kartet som i henhold til disse diskusjonene.
Men likevel så nekta han. He got 100% Han fikk omtrent 100% av Vestbredden, men takka likevel nei. And this is the story at the moment. Og dette situasjonen for øyeblikket. He don't want to declare that Israel is the state for the Jews. For Abbas nekta å anerkjenne at Israel jødenes stat. He don't want to touch Jerusalem. Han vil ikke røre Jerusalem-spørsmålet. He don't want to touch the problem of refugees. Og han vil ikke løse problemet med flyktninger. But of course he wants this area. Men han vil ha dette området. And the question is, why shall I pay? Og spørsmålet hvorfor skal vi betale? The Jordan Valley. Så over til Jordandalen. Jordan Valley, you Jordandalen, can see it here, som du ser her, is the only border for the east. det den eneste grensen mot øst. In the Jordan Valley, Og i Jordandalen, again, you can see se her, how many people are living over se there. hvor mange mennesker som bor der. Det 22 landsbyer, About 6,000 people. ja, nesten 6000 mennesker nå i dag. The Jordan Valley is paradise. Jordandalen nå som et It's paradis. really paradise. Det er som paradis. We are doing well agriculture. Vi gjør det veldig bra med landbruk. I will show you the pictures. Jeg viser deg bilder snart. It was a desert. Det var en ørken. It was really a desert. Det var virkelig en ørken for 40 år siden. Ingenting som var der. The Jordan Valley is now on the table. Men nå ligger altså Jordandalen på bordet. The discussion is not anymore to take them away. Men diskusjonen er ikke nå å fjerne And I jøder. explain why. Jeg skal See, forklare you see hvorfor. again pictures. Så får du se bildene. Cooperation between international forces. Man snakker nå om samarbeid med internasjonale styrker der. Cooperation between the Arabic people and Samarbeid mellom the arabiske community. styrker. And those which want to stay, to live there, leave them. Og de som får lov å flytte, de kan få flytte. But in the same time, Men samtidig they are not allowed anymore at the moment to send products to Europe. så får de ikke lov å selge disse produktene som blir produsert der. They are Til not allowed Europa. to do that, and they are not allowed to do Får ikke lov that. til det ene, får ikke lov til det andre. It means that slowly, Betyr det sakte, men sikkert. you want to push them out of this Sakte, area. men sikkert så blir jødene frøset ut derifra. Fra det No, by området. forces, just only by decision. Ikke med makt, men på grunn av disse politiske They avgjørelser. are speaking to build the international airport nearby Jericho, Det er snakk om å bygge en internasjonal flyplass nær Jericho, and then to sue out all those people which they build up their houses for. og så jag bort da fjerne de som har bygd opp og plantet der. And I'm coming to ask why. Og jeg kommer for å spørre hvorfor. Why to do that? Hvorfor skal vi gjøre dette? Why we have to leave this border? Hvorfor skal vi forlate denne grensen? Anyway, Uansett. Israel must be a part of the international community. Israel ønsker jo uansett å være en del av det internasjonale samfunnet. And the international community, Det internasjonale samfunnet, especially Europe, spesielt Europa, and now Obama as well, og sammen også Obama. is pushing us Obama har også in pushet this oss area. om dette området. And they want us to leave the Jordan Valley. Og de ønsker at Israel skal fjerne seg fra Jordandalen. And I am coming to ask you, after all this speech, Og jeg vil gjerne vise deg nå etter den talen what we og have to spørre, do. hva skal vi gjøre? We want to be a part of the international Ønsker vi å community. være en del av det internasjonale We samfunnet? want Ja. to have peace, Vi ønsker å ha fred, but we are paying for nothing. men vi betaler for å få ingenting tilbake. So what we have to do? Så hva skal vi gjøre? To say yes? Skal vi si ja? To say no? Sier vi nei? So we won't be a part of the international Da får ikke vi være en del av det Europe is internasjonale coming to samfunnet. say, hey, gentlemen, Da sier Europa, hei, the West Bank is in terrible situation, which Vestbredden is har det not. forferdelig, You must leave it. dere må forlate den. And the question is, why we have to leave it? Og spørsmålet er, hvorfor skal vi forlate området? So I just only want to point at the last point. Det siste punktet jeg skal gjøre. The Jewish nation Den jødiske nasjonen is a very ancient det er en gammel nasjon. and
If I'm coming to count the Jewish nation, we know that Joshua Vi vet at Josva, entered to the Holy Land. han gikk inn i det lovede land, sikkert 1200 før Kristus. The beginning of the Iron Season, it means 1200 years BC. Ja, sikkert 1200 før Kristus. Something like that. Omtrent da, i det første tempelets And we periode. know exactly that the first temple Og vet at det første tempelet was until 5,800 det ble jo BC. ødelagt i ca. i år 586 før Meaning Kristus. that we have independence 400 something like Så years. vi hadde da And 414 then år we are uavhengighet. going to Babylon exile Så var det 70 years. et babylonsk fangenskap Then i we are 70 coming år. back. Så kom jødene tilbake. Second temple Så har vi da det andre tempelets periode. was destroyed. The big rebellion against Rome, 66-70. Opprøret mot Rom, det var mellom 66 og år 70. Titus destroyed the temple. Og Titus ødela tempelet. 73 Masada failed. Og 1973 da falt jo, eller år 73 falt Masada. But still in this time, after the temple was destroyed, Men etter tempelet var ødelagt, in Judah and in the Galil, både jøder og most of the Galilea, people, are Jewish people living over there. de fleste jøder bodde der. 132 AC, Og i år 132 etter Kristus, Bar Kokhba rebellion. så skjedde det Bar Korsba-opprøret. No one can explain why he did it, but we are going to exile. Ja, vi gikk til et And eksil, Judah was destroyed totally. og jøder var fullstendig ødelagt. And we are going to the out of this area for 180, Så 847 Israel, years. jødene har vært i eksil i 1847 år. It means Det betyr that the Jewish nation is very ancient, at den very jødiske old, nasjonen er gammel. but actually Men we likevel. are about 2,000 years without Så har vi, our så country. har vi vært omtrent 2000 år uten vårt eget land. We started to build the third temple 82, Ja, det vi kaller for tredje tempelet begynte vi med i 1882. and we are now just only the third temple 66 years. Og vi har nå hatt 66 år med uavhengighet, fra 1948 til i dag. Gentlemen, for us, Så for oss, we remember this, vi vet dette. and we know. Vi vet For us, one mistake, at en feil, et and feilsteg, our history is known. nå som vi kjenner And we historien, are not allowed to do even though one mistake. vi kan ikke tillate oss en eneste feil til. Vi kan ikke tape. Arabic people, they can make a lot of mistakes. Arablandene, de kan gjøre mange feil. Det vet vi. We are not allowed to do even though one mistake. Men vi kan ikke Because if tillate- we will do one Vi mistake, kan ikke tillate oss, fordi dersom vi this gjør is en our eneste history. feil, da er det en. Da And er I det slutt don't for oss. want to be again without a Og country. jeg ønsker ikke å være enda en gang uten land. So the question is what to do. Så spørsmålet er, hva skal vi gjøre? Det kommer for å bli. Gentlemen, I will show you the pictures of the Jordan Jeg Valley. vil vise dere noen bilder til slutt fra Jordandalen. And I will ask you, Så vil jeg spørre dere, just only to show again, this is the beginning of the Jordan Valley. sånn så det ut i Jordandalen først. Nothing at all. Ingenting, bare ørken. Nothing. This is the prime minister, which was in those times, Her- Maybe Eshkol. Here Her er is Eshkol, standing. som sto In der. the Jordan Valley, here is standing. Der står It Eshkol. was empty. It was a desert. Det var tomt, det var ørken. And here we are coming to see what is going today. This is the river. This is today. Sånn ser det ut i dag. There is a difference between the Det er en two forskjell mellom de to. pictures. And they want it Og dette vil araberne ha. because it's very easy to take them off. 6,000. Det er jo lett å fjerne. Det er jo bare knapt 6000 jøder som bor der. It's like in the Gaza Strip. Det er jo it's very omtrent easy like to lett som i take them. Gaza. And this is now on the Og table. dette ligger altså nå på Obama bordet. and John Kerry Obama og John are Kerry, speaking about de snakker om Jordandalen. this. De snakker om And Jordandalen. we are afraid Og vi er redd, somebody will take decision, make again a mistake. og vi er redd for at noen skal fatte en gal avgjørelse. And I myself will do whatever I can do. Og jeg gjør alt This jeg project kan. which we decided to do, Med dette prosjektet så to ønsker vi help them as much as possible. å hjelpe innbyggerne her så godt som mulig. And I will show pictures from this project. Jeg vil vise dere noen bilder fra dette prosjektet.
Oh, it's going now. So we show pictures from the Jordan Valley at the moment. And see, this is my friend, which you have here in his house. Yeah, really, the best people which they were serving the part of it, we send them here. And you can see the monument over there. Der står et monument over falne. And this is the Jordan Valley at the moment. And believe me, I am coming and telling you the truth. Tro meg, sier det. Det her er This sannheten. is now on the table. Dette And er this altså nå Obama på is trying to do whatever is possible Og to Obama push gjør power hva out han of this vil, area. at vi skal komme oss ut And derifra. let's pray that he won't be succeed. Så be at han ikke lykkes. Who can help us? Så hvem kan hjelpe oss? Problems in Europe with Putin. Problemer i Europa, du ser That he Putin. will focus his power to Europe. Han He will leave us. fokuserer problemer mot And the question Europa. which I am asking, Det really, spørsmålet jeg stiller meg, why are they doing that? hvorfor gjør de dette? At the moment, all around is burning. For hele verden rundt Israel brenner. Egypt is burning. Egypt står i flammer. You want to do peace, go to Syria. Hvis du vil skape fred, så gå The til only Syria. stable place is Israel. Men den eneste stabile plassen, det er Israel. Don't touch it. Så ikke rør den. Don't touch it. But Ikke- now he is pushing us, Men nå pusher de oss. and they want the Jordan Valley. De vil ha Jordandalen. Really, really, really. The last story which I am going to tell you. And 3 weeks ago, I was in the Jordan For Valley, 3 uker siden var jeg i Jordandalen. and the mayor of Jericho met me. Og ordføreren i Jericho møtte And we meg. know quite each other. Og vi Quite well. vi kjenner hverandre over en tid. Ask, what are you doing here? You Og have to spurte, leave this men place. hva gjør du her? Dere skal jo forlate området. I will shoot that. I'm going to shoot you. Altså, han må passe på at han ikke skyter. It happened. They have in mind that we are going to leave this place. De har i sinne at vi skal forlate. The mood is over there. De ønsker at vi skal I forlate. want to believe that we won't do that. Men jeg vil tro at vi ikke skal flytte. For what? For nothing. Hvorfor det? For ingenting. And I am coming here if you can help us Jeg kommer hit hvis du kan hjelpe oss. by speaking, by writing, Ved å tale, ved å by skrive, going and doing whatever is possible for you. ved å gjøre det som er mulig for deg å gjøre. Ladies and gentlemen, thank you. Takk skal du ha.